Kan du lige forklare til oss hva de til, og hvilken års? Dette her gullbrakteater, som har sånn runde smykker med veldig fin dekor. Mm-hmm. Og de fra 4 og begynnelsen av 500-tallet. Og vi et av de områdene hvor du finner flest av disse gullbrakteaterne, og veldig mange ligger i offerfunn, i myler. Ja. Noen også i kvinnegraver. Yes. Og de har jo, den dekoren på disse gullbrakteaterne jo veldig mye diskutert, og det mange som mener at det er Odins, guden Odin, som fremstilt på gullbrakteaterne. Og de eldste, de kan en hel se, hvis en følger, her ligger noen under forstørrelsesglas. Ja, her synes jeg flott, veldig flott. Ja, og da kan du se at utgangspunktet de romerske keisermedaljongene, som blir omvandlet til et nordisk språk, og kanskje til guden Odin. Og så blir de seneste, de veldig like annen dyreornamentikk som vi har, med veldig abstrakte, flotte hestefigurer. Må jeg lige spørre dig, hva de handler også i den gangen med noen arabiske lande under vikingstid? Ja, vi har perler. I har perler? Vi har arabiske perler. Ej, fantastisk. Ja da, og vi har glass fra Svartehav. Du ser overfangsglasset der, kommer jo fra Svartehavsområdet. Det en fantastisk. Mm-hmm. Og de to ringer, jeg så faktisk to ringer, det ene med krimole. Hvilken område den fra? Den vel romersk, den karniol. Er det romerske? Den romersk, den karniolringen her. Ok. Som en nydelig ring. Det to karniolringer, og den andre har også dekor i karniolsteinen. Jeg kan se faktisk her, I har en perle her, den er fra Mellemøsten, den der. Ja, og den har det lille finishen, den der. Den har et ansikt, og den ansiktet der også tolket som den østromerske keiseren. Han har en sånn helt spesiell hodeplagg som gjør at du kan tolke det som den østromerske keiseren. Og det en veldig fin sånn millefiore-teknikk. Den teknikk de tilhørte under Finishen faktisk er sikkert for 3000 år, 4000 år. Og så blir jeg ligesom meget populær i Nordafrika også, og så Nepal i dag, de bruger de teknikker faktisk, ja. Ligesom i gammel dag. Men den er så flot det her. Ja. Det er rigtig flot. Og det ligger jo også veldig fine perlekjeder i vikingtidsutstillingen, hvor du har karneol og rau og perle, glassperle. Ja, også veldig fine facetterte bergkrystaller som kommer langt øst og fra. Og de blir også fundet herinde. Denne blir fundet herinde i Norway. Ja da, ja. Men de perlene kommer jo veldig langt fra. Og da det vel veldig mye arabiske handelsmenn som distribuerer perlene i vikingtida. Ja. Jeg siger tusind tak for din hjælp, og så det var en rigtig fin dag, og tak for din tid og din forklaring. Ja, tak skal du have. Hej.